Jeg har lyst til å takke interpellanten. Jeg registrerer en ting. Det 9 kvinner og 3 menn som engasjerer seg i denne debatten. Det ganske symptomatisk. Jeg skal ta opp et tema som nevnt i en bisetning. Det da vold mot menn. Jeg også styremedlem i Norsk Krisesenterforbund. 23. november i fjor så arrangerte vi en konferanse som het «Historier som ikke finnes. Menn utsatt for vold i nære relasjoner». Det var en veldig god titel, for tallene viser at av de som rent faktisk utsatt for vold i nære relasjoner, så det 16,7% av mennene som henvender seg til hjelpeapparatet, mens 83,3% av kvinnene henvender seg til hjelpeapparatet. Hvis man googler på henholdsvis vold mot kvinner, eller vold mot menn, i det første tilfellet da får man 7750 bilder, mens man får 916 bilder når det gjelder vold mot menn. Hvis man titter på bildene, da det enda mer ekstreme kjønnsforskjeller. Bildene av kvinner utsatt for vold, der det blåmerker, kvinner som verger seg, og man ser voldsutøver. Når det gjelder menn som utsatt for vold, da det ikke bilder av blåmerker i det hele tatt. Man har ofte bilder av kvinner som faktisk blir utsatt for vold, ellers så det komiske bilder. Det Finnbek og Fia og komedier som kommer opp når man googler. Det sier ganske mye om kjønnsforskjellene, hvordan man ser på denne type tematikk. Det finnes altså nesten ikke forskning. De melder altså, som jeg nevnte, fra veldig sjeldent. De føler om mulig enda mer skam. De opplever ekstreme fordommer, for en skikkelig mann blir vel ikke banket opp av kona. Det brukes i barnefordelingssaker, men passer ikke med offerbegrepet. Og forskning man har til nå hovedsak, hegemoni, feministisk forskning, hvor veldig mange faktisk søker å unngå at menn får et tilbud. Fordi det kamp om ressurser, det passer ikke inn med begrepene man har opparbeidet seg gjennom mange år, og det noe av grunnen til at menn ikke blir sett. På den konferansen så kom det noen eksempler fra virkeligheten, hvor det var voldsutsatte menn som sto frem og fortalte hvordan det hadde vært å møte hjelpeapparatet. Den ene fortalte at legen hadde sagt til han, det var jo bare å legge seg på sofaen hvis kona var litt vanskelig. Så var det eksempel med han som ble utsatt for voldtekt. Da var jo reaksjonen på nettet at han skulle være bare glad han fikk seg. Så var det siste, han var svensk. Han ble til slutt så desperat etter å ha blitt slått og knivstukket av konen sin, at han til slutt sa at han hadde utøvd vold mot kona si for å slippe unna. Og da ble det action. Han hadde i år etter år møtt på hjelpeapparatet med blåmerker og alt. Ingen spurte hva han hadde blitt utsatt for. I det øyeblikket han sa at han hadde slått, da var han kjempeglad, for da ble han fengslet. Så han kom seg bort fra sin voldelige partner. Tok på seg all skyld. Han satt der faktisk i flere år. Til slutt så var det et menneske som skjønte hva han hadde vært utsatt for, nemlig vold fra sin kvinnelige partner. For det var det ingen som hadde tenkt seg. Naboene trodde selvfølgelig at det var han som banket kona og så stygt på han hele tiden, men det var hun som var voldsutøveren hele tiden. Vi hadde en liten parallelldebatt i VG forrige uke om hersketeknikker. Det var en kvinnelig representant som sa at det ikke bare menn som driver med hersketeknikker. Det gjelder begge kjønn. Jeg synes den debatten ganske symptomatisk hvordan denne debatten føres, fordi man legger kjønnsspesifikke ting til grunn for det som akkurat det samme, selv om menn i stand til å utøve sterkere fysisk vold, men det enda større, mindre stand kanskje, til å verne seg mot nå den verste volden de opplever fra en kvinnelig partner, på grunn av samfunnets fordommer. Offentlige kampanjer, da det mange penger som blir brukt på det at det bare menn som kan stoppe vold mot kvinner. Vi ser forskjell mellom legninger når det gjelder heterofile gutter, så det 2-4% som melder om vold fra foreldre eller søsken, mens når det gjelder homofile gutter, så det 16% som melder om det samme. Altså en 8-dobling av hva som vanlig. Og når det gjelder vold blant homofile, så det en holdning at der det 2 menn, det bare en måte gutta gjør opp på. Det holdningen som i samfunnet. Så til slutt så vil jeg nevne at den konferansen 23. november, der var både Justisdepartementet og Barne- og likestillingsdepartementet gjentatte ganger invitert, men ingen fra departementet hadde tid til å komme. Første gangen en slik konferanse var avholdt i Norge, så vidt jeg bekjent. Så mitt spørsmål til statsråden alt det andre som sagt her jeg enig i, men hva vil statsråden gjøre for å ta inn over seg
denne tematikken også, som jeg synes honnørfullt nok interpellanten i hvert fall har nevnt i en bisetning.